President. Kunnskap og kompetanse vil være avgjørende i omstillingen til et grønnere og mer bærekraftig samfunn, og vi må sikre at vi får tilført den kompetansen vi trenger. Kompetansekravene i arbeidslivet øker, og det er særlig viktig å heve kompetansen blant personer med lite eller ingen formell utdanning. Det er gledelig at statsråden i sitt svarbrev viser til at det er viktig at voksne uten fullført utdanning kan fullføre sin kompetanse, noe du også bekrefter her i dag. Og det er bra at den tar med seg videre arbeidet som regjeringen Solberg startet med fullføringsreformen. Det er dessverre litt annerledes når det kommer til statsbudsjettet, hvor de gode intensjonene ikke følges opp. Og jeg har merket meg at det kuttes i midler til Kompetanse Pluss, bransjeprogrammene og midler til modulbasert opplæring. Så spørsmålet mitt er, hvorfor velger regjeringen å målrette kutte i budsjettet for 2023, sånn at viktige kompetansetiltak nedprioriteres? Statsråd Brenna. Det er ikke riktig at viktige kompetansetiltak nedprioriteres. Men for å ta det første først, det er veldig lenge siden, kanskje en generasjon eller lenger, siden politikere faktisk måtte prioritere penger når vi lager statsbudsjett. Og den luksusen det var for Solberg-regjeringen å kunne bruke stadig mer oljepenger i budsjettene, den har vi ikke lenger. Derfor må vi prioritere hardere. Det betyr ikke at vi ikke har prioritert kompetansepolitikken, tvert imot. Fra 2024 blir modulbasert opplæring, som er viktig for voksne uten videregående opplæring, det blir et standard tilbud. Vi har fått på plass flere ulike typer bransjeprogram, og vi er også i gang med et arbeid mellom Arbeidsdepartementet, Helsedepartementet og Kunnskapsdepartementet for å se på hvordan vi kan få flere til å gjennomføre, fullføre videregående hvis de har behov for hjelp langs flere akser parallelt. Jeg kommer ikke til å late som at det finnes noen enkle svar på dette, men at vi stadig må være på søken etter nye, bedre måter å jobbe på, det er jeg helt overbevist om. Hagerup. Ja, takk, president. Jeg er helt enig om at politikk handler om å prioritere, og når en ser at midlene til Kompetanse Pluss har blitt brukt veldig godt i arbeidslivet i den omstillingen som er. Bransjeprogrammene har jo en evaluering fra Fafo vist at nettopp treffer de som står lengst fra arbeidslivet og trenger å få tilført kompetanse. Så en skulle jo gjerne ha sett at en prioriterte det i statsbudsjettet. Men det er gledelig at en gir signal om at modulbasert opplæring blir et varig tiltak fra 2024. Så mitt spørsmål er, når det gjelder evalueringen av dette arbeidet i dag, hvordan vil statsråden sikre at dette arbeidet også tar utgangspunkt i skoleverket og ikke bare i næringslivet, sånn at en sikrer at både de som er i arbeidslivet, men de som også står utenfor arbeidslivet, får ta del i dette modulbaserte opplæringen? Statsråd Brenna. Jeg forstår Høyres ønske om å lage mye polemikk rundt dette temaet. De 480 000 voksne i Norge uten videregående opplæring, de mistet ikke videregående opplæring på denne vakta. Det hadde de ikke rukket. Vi har vært i regjering 1 år. De 480 000 menneskene har vi ikke klart å nå tidligere. Det har Høyre også en del av ansvaret for, så jeg vil jo anbefale oss alle å være litt nøkterne i debatten og heller være på søken etter svar i fellesskap. Når det kommer til måten vi forankrer dette på, så er det jo flere innganger. Det ene er det som også representanten Øvstegård var inne på, ny opplæringslov. Det å sørge for at skolen har tilstrekkelig fleksibilitet til å lage tilbud som passer for voksne, men også at vi samarbeider med næringslivet og arbeidslivet. Vi trenger både å ha tilgang til oppdatert kompetanse innenfor bransjer som er i stadig endring, samtidig som at utdanningssystemet vårt skal være tilgjengelig for voksne som trenger grunnleggende kompetanse. Når disse tingene virker sammen, er jeg helt overbevist om at det er bra både for nye bransjer og de 480 000. Hagerup. Takk, president. Politikk er jo også praktisk politikk å være ute og snakke med folk, og grunnen til at jeg tar opp dette spørsmålet er at Åse Bratthammer, som er en av de som viser til veldig gode erfaringer med modulbasert opplæring, er bekymret for at når en nå evaluerer dette, at en ikke også tar hensyn til at skolene må holde i dette her, da hun er bekymret for at de som står lengst utenfor, ikke vil få dette tilbudet. Så mitt spørsmål bare vil ha en endelig avklaring. Kan statsråden si at en vil sikre at en vil både ha dette i skoleregi og i næringslivet, og at en sikrer at det ikke blir enten eller? Statsråd Brenna. Jeg kan jo betrygge Åse Bratthammer med at mitt svar på spørsmålet er jo at dette blir hovedmodellen fra 2024. Så den gode nyheten for Åse og andre som har fått glede av dette tilbudet er jo at nå blir det bredere, det kan nå flere, og det blir en hovedmodul for måten vi tilbyr videregående opplæring for voksne uten videregående formell kompetanse. Så tror jeg at vi skal være ganske ydmyke på at voksne mennesker lever ganske annerledes liv enn det våre tenåringer gjør. Derfor må vi alltid være ute etter å løse dette både langs utdanningssporet og langs arbeidslivssporet,
og langs et tredje spor som vi kanskje vier for lite oppmerksomhet, de som er uten vitnemål fra videregående, men også utenfor arbeid. Og til nå så mener jeg at både storting, denne regjering og den tidligere regjeringen har vært ganske gode på å komme opp med koblingen mellom den som har jobb og den som trenger kompetanse. Neste steg må være å finne også ut hvordan vi får tak i de som ikke har jobb, men heller ikke formell kompetanse, og få dette til å virke bedre sammen.